Velkommen til helgepraten med Jens Olav Damkås. Jens Olav, du har V-en i Olav, men... Ja, hva da? Som kongen. Stum V. Nei, det er jo ikke det, det er Olav som kongen. Ja, du kaller det for Jens Olav. Ja, de fleste som kjenner meg godt kaller meg for Jens Olav, mange bruker bare Jens. Ja. Mange har sett dette ansiktet før i bybildet i Mandal, gjennom mange år, kanskje spesielt i restaurantbransjen. Mm. Men også som du skal få lov til å si den titlen selv, som du har i Heimevernet. Ja, løytnant. Løytnant er jo NK i Lindesnes Heimevernsområdet. Det har jeg vært her. Og, NK? Ja. Nestkommanderende? Nestkommanderende står derfor. Ja. Eller stabschef. Ja. Og så du jo mandalitt. Ja, ordentlig. Ordentlig mandalitt. Ordentlig, det vil jeg si. Født og, ikke født, men oppvokst på en av de mer fasjonable gårdene i Mandalsregionen. En av de gamle gårdene, ja. Ja. Valle gård. Ja. Det er jo en stund siden det var gårdsdrift der. Ja. Men det var jo en av de store gårdene før. Og det var jo bra med drift der oppe på Valle, var det ikke det? Altså, langt, langt tilbake i tid. Ja. Kanskje ikke like langt det tilbake som Halse og Kvist. Nei, for dette var jo ikke en gård. Nei. Det var ikke bygd som en gård. Ja. Det ble bygd som et sommerhus for skipsreder Valle. Der har navnet Valle. Å, ser du det, ja. Så han bygde dette da i 1888. Og da var det jo før Smalsundsbroa, selvfølgelig. Så da var det jo fergeleie fra Budokka. Ja. Så han tok, når han hadde sommerferie, så tok han med seg familien og pikk og pakk ferie over til det som er Vallebukta der, som snart kjøpbutikken ligger nå. Ja. Og så hadde han lavet sånn en morelltresallé som gikk opp til huset. Å, oh, jøss. Yes. Så det var altså det for de rige, det ble bygd. Og Smalesundsbroa, det er jo nok så lokalt, men det er jo den broa da som ja. Binder sammen Skjefstad og Vestnes. Og Vestnes. Og man, sier man, jeg har hørt, er det noen som sier Skjefstad? Skjefstad, det har jeg ikke hørt. Men det er noen som, mange som sier Skjefstadbroa, og det vil jeg jo bare ut og si nå. Det er Smalsundsbroa. Ja. Og Vallebukta, det er jo den der med butikken der de bor på seg nå. Og så opp den bakken, den bratte bakken opp mot Vallegård Barnehavet, ikke den heter? Ja. Der oppe. Ja, det er det. Og du har bygd hus ligge nede her. Rett på, ja, altså i Vallebakken har jeg bygd hus. Men interessant fun fact er det med Valle, at det kommer fra han rederen der. For jeg har alltid lurt på hvor den navnet kommer fra, for det er jo ikke så veldig mandalsk. Nei. Om han har noe tilknytning til Valle i Setesdalen eller Valle på Valle kirke, altså på Vigeland, det vet jeg ikke. Men han heter i hvert fall Valle. Men nå har jo familien Damkås da samlet mesteparten av kjernefamilien på Skjefstad. Ja. Mor og far har flyttet ut fra gården. Ned til Rundveien. Ja, som er jo på Skjefstad, ja. Etter Smalesundsbroa. Ja. Og storebror har flyttet inn i, på gårdshuset. Odelsgutten. Nei, ja, det er litt nesten, men gården ble jo, var det jo odel på, så det overtok da min onkel, altså pappa sin storebror, og så gikk han det videre til sin sønn, som er min fetter. Han, det var to hus nemlig, så han tok det ene huset og drev gården, som nå er blitt golfbaner, og så overtok pappa det valget, altså hovedhuset, og så er litt rundt. Så det er der vi er fra. Men da, når du kommer fra Skjefstad, så er det jo naturlig at du gikk på Furulund barneskole. Mhm. Og var det litt sånn som, jeg kom jo fra Ima, ja. Og da var det jo sånn når man kom til byen, det var noe voldsomt revolusjonærende med å komme. Var Skjefstad litt sånn eget miljø? Ja, veldig, og det var før, nå har jeg jo barn selv, og det, nå er det vel litt mer sånn blandet klasse, men før var det jo veldig, da var det Skjefstad, det var klasse Skjefstad, og så Buråsen og litt av Vestnes. Og så var det jo sentrum, som var liksom Grønjel og rundt der, og så de som bodde i byen, og så var det jo Sonum, og så var det Frøysland. Mm. Og du sier grønngjelle, men du legger vekt på det, for det er ikke grønngjelle. Det er gjel. Ja, det er gjel, ja. Ja. Men hvordan var Jens Olav på barneskolen? Fotballinteressert er vel egentlig det, ja. Ja. Ja, altså, ikke veldig flink til å spille fotball, men veldig enormt interessert. Ja. Og hva var det som fanget interessen med Tottenham så tidlig? Ja. Premier League? Ja. Samlet på kort? Nei, men det var jo sånn, alle har jo, fotballaget sitt har en, altså alle har jo en original, en historie på hvordan de ble Tottenham eller Arsenal-supporter. Jeg ville ha Panini He-Man, klistermerkebok, jeg ønsker meg veldig. He-Man var veldig stort. Mm. Så har jeg noen foreldre som ikke syntes det var sånn, liksom, var litt mye vold og dreping og sånn. Så han kom med, pappa kom med Panini fotball i stedet for. Ja. Og så, når, så var det jo en del sånn pakke med klistermerke da. Mm. Og det var flest Tottenham klistermerke. Åja, oh, så ble det veldig enkelt. Ja. Ja. Og det var i 1987. 1988 så kom jo Erik Thorsvedt til Tottenham, og da var det på en måte sementert. Ja. Da var det liksom, ja. Da ble det det.
Og alle kan vel huske og minnes den famøse Torstedt-tabben. Ja, første kamp på Nottingham Forest, hvor han bare på en måte tar ballen sånn og sier, nei, jeg hiver han heller inn der. Ja, det er jo helt fantastisk. Og han hadde jo en enorm karriere, Torstedt. Ja, ja. Ikke bare på klubblaget, men på landslaget. Ja, ja. Men det som han kanskje er mest kjent for, er jo nettopp den debuten, ja, for å slippe inn det målet. Men han går i Tottenham siste år som en av de store keeperne. Han gjør det, ja. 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 Det var en Clemens var der, og så kom jo han litt etterpå. Altså, han var jo den store keeperen på, når han kom da sent 80-tallet ut til ja, midten av 90-tallet. Så kom, overtok jo Ian Walker der på slutten. Så etterpå det så, ja, så hadde jo ikke hatt noen keeper som har vært liksom like store. Hvis man ser borte fra kanskje Paul Robinson, og så kom jo Lorisen opp på slutten. Men Torstedt er en av de store keeperne i Tottenham. Men, og det har blitt Tottenham med det? Ja, ja. For det var jo sånn før. Ja. Hadde man et lag. Men det er litt slutt på den tiden. Ja. Ungene hadde begynt å interessere seg for fotball. Nei, nå kan jeg bare snakke for mine egne unger. De er jo, de heier på Haaland. De heier på Haaland. De heier på enkeltspillere. Ja, de gjør det. Og det ja. Tror jeg er noe, det nye nå. At man heier på, men vi valgte jo lag. Ja, av ulike grunner, men våre foreldre valgte jo også lag. Altså, din far var han? Stoke. Han Liverpool. Liverpool. Det har det vært siden slutten av 50-tallet, ja. Liksom. Det er ikke noe å gjøre med det. Nei. Og du Arsenal fordi at... Det var jo Kim Langeland, ja. Som greide å adoptere meg inn som Arsenal-supporter. Og da ble det jo sånn. Ja. Og så ble man jo glad i disse spillerne, fordi at når man har lavet det som treffhjøle på barneskolen, ja, ja. Og så brant inn Ian Wright og Lee Dixon og Nigel Winterburn, ja. Hele lagoppstillingen til Arsenal i 92. Ja. Så ble det jo bare sånn. Det gamle huset som vi bodde i før vi flyttet i Valle, der står det, kanskje ikke enda, men jeg tipper nok, der sto i hvert fall i lang periode med spritus på furupanelen. Både Tottenham og IK Start og sånn skreven. Ja. Det er min far store forargelse da du oppdaget. Og Start ut på 90-tallet. Ja, ja, det var... Det, alle... vi er manalitter, og vi sier liksom vi hater Start og sånn, men vi gjorde ikke det på 90-tallet da vi var små. Jeg var mye på Startkampen. Min far liker jo veldig godt å trekke frem spesielt ett bilde. Ja. Hver gang jeg disse Start, så sender han meg bildet av meg og Frode Olsen, som da jobber på Smiths Auto i Kristiansand, ja. Hvor jeg har kledd meg opp med... alt det som fantes av merchandise ja. For IK Start. Ja. Det var de der sixpence-kepsene med Start, ja, ja, ja. Og det var skjerf, og det var lue, og det var alt det du kan tenke deg, og flagg. Og så står jeg og poserer med Frode Olsen. Og det var stort å komme på Kristiansand stadion. Ja. Jeg har ikke det, men det er et bilde i FVNs arkiv av meg som får autografe i etter en startkamp, og jeg ser ut som at det er det beste dagen i mitt liv. Ja. Men det er ikke sånn lenger nå, for de barna som vokser opp. Er ikke det litt synd? Jeg synes jo det. Jeg synes det. Jeg prøver jo å få mine barn til å heie på Tottenham. Jeg har tenkt på om jeg kanskje skal få det til å heie på Arsenal. Fordi at der kan vi ha noen gøye diskusjoner fremover. Ja. Men så er det noe med det at... Ja, nei, det er jo liksom Haaland... Men det også bryr seg veldig mye om et lag. Nå bryr det seg om fotballspillere da, for ja. Det er jo best i det ene øyeblikket, så er det Ronaldo, så er det Haaland. Og. Men det å ha noe å samle seg rundt. Jeg husker jo det fra oppveksten, når Start spilte hjemmekampen. Ja. Så man gleder seg jo til mange dager når man visste man skulle inn der. Ja, hvis man fikk tag i billetter, eller ikke, det var vel ikke det, for det var det vel alltid, men hvis man fikk tag i noen voksne som ga det å være med. Ja. Det var egentlig det, om det var en foreldre som sier, ja, jeg tar og kjører, så fulgte vi han alltid opp bilen. Ja, og man snakker om kø i 2023, ja. Men på søndag ettermiddag, mulig fra stadion, forbi starthallen, du brukte jo 3 kvarter fra stadion til starthallen, og så var det halvandet time til du kom til Trubakken. Ja. Men de gjorde ingenting. Nei, altså når vi var inne, så var det jo først å se kamp, selvfølgelig. Og så var det jo, han stakkars faren fikk jo ikke gått før en time etter kamp var slutt. Da var det ut på matta for å få autografer. Ja. Så vi var jo, det var jo en opplevelse. Ja. Nei, det er jo litt synd at ikke det er sånn lenger. Nå er det jo sinnssykt mye bra som skjer i idrettsparken. Så, og masse publikum, så det å ta med seg ungene på de første fotballkampene på CMK, gratis er det jo. Det er noe som er sterkt oppfordret foreldre til å gjøre. Og det har jeg jo merket med når jeg er på besøk i idrettsparken, som er på hver eneste hjemmekamp. Ungene ser jo opp til disse spillerne. Ja. Ungene vil ha autografer til MK-spillerne, sånn som vi vil ha autografer til startspillere på 90-tallet. Ja, det synes jeg er stas. Det er kult. Og det er vel kanskje det at disse ungene de heier på MK og City nå, men kanskje de heier på MK og Real Madrid om 2 år. Ja. Fordi at Haaland spiller Real Madrid. Men i tillegg til fotball, var du flink på skolen? Ok. Altså, jeg var flink nok til at jeg ikke trengte å gjøre så mye for å klare å komme igjennom. Og det er jo det resultatet. Hvis jeg hadde hatt, som jeg sier, hvis jeg hadde hatt 50% av min kones skoleinnsats, så hadde jeg nok kanskje vært smartere enn jeg i dag. Og du har alltid vært glad i å lese bøker og sånn, men kanskje ikke pensum?
Nei, ikke nødvendigvis. Men vi kommer jo fra et hjem hvor, som var tapetsert med bøker og bokhylle. Så alle, vi har jo lest mye. Sånn sett, men det var, jeg hadde nok kanskje litt for lett på barneskolen og ungdomsskolen. Sånn at jeg på en måte tenkte, jeg sier jo dette, det ikke noe å skryte, men jeg tror ikke jeg gjorde lekser på gymnasiet. Nei. Det var noe som jeg tenkte, jeg fikk med meg nok. Mm. Og karakteren er jo deretter. Ja. Greit nok. Og du ble kokk. Bestemte du deg tidlig for at du ville gå den veien? Nei, jeg begynte jo så der. Først var jeg i militæret som mange andre, og så... Du gikk vanlig videregående? Ja. Ja. Og så begynte jeg å studere, og så var det forferdelig. Jeg synes ikke det var noe rett i hele tatt. Kom hjem til Mandal, og så fikk jeg jo jobb på redaktør, som egentlig som dørvakt først. Og så syntes jeg det var såpass fascinerende, så begynte jeg å jobbe som servitør, og så... Med en tilfeldighet, så trengte de en... noen flere på kjøkkenet, så sa jeg, kan ikke jeg prøve? Så ble det sånn. Mm. Så da jeg jobbet der i et halvt år som kjøkkenassistent, så spurte de om du vil ikke bare ta fagbrev. Så tok jeg det som privatist. Ja. Og da var du kokk? Da var jeg kokk. Ja. Og du ble jo værende i hestetroen også lenge. Ja, frem til, ja, mer eller mindre. Vi hadde noen litt sånn, var litt på nødings og litt sånn imellom der, men stort sett på redaktør først, og så mange år på Jonas, det som var Jonas Begrensen, det som er små i nå. Og så var du på Kjøbmannsgården. Ja, et år på Kjøbmannsgården, og det var litt, han som jeg hadde som kjøkkensjef på redaktør, startet der. Og så var jeg litt sånn, hva skal jeg gjøre? Og så tenkte jeg, prøve et år der. Og så, men hvem var det som var kjøkkensjef? Kai Kristoffersen. Det var Kai Kristoffersen, ja. Han begynte jo på Kjøbmannsgården. Ja. Og da var jeg der, og det var jo greit, det var et fint år. Det er liksom, jeg angrer ikke på noen så mye enn det han har gjort, men det var liksom, det var ikke helt med. Jeg ville tilbake til restaurantkjøkken. Mm. Men jeg har alltid hatt en sånn romantisk drøm om å drive Kjøbmannsgården hotell. Ja, ja. Jeg tror det, men jeg tror det mye jobb og mye, ja. Det vel gjerne det. Mm. Ja. Mye senere kvelder. Det det jo, i restaurantbransje da. Ja. Ja, for det ble jo ikke noe mindre restaurantbransje. Nei. Når du og Thomas Magnussen ja, gikk i kompaniskap og overtok Marana Café i 2010. 2010, ja. Så det begynner å bli en stund siden. Det 13 år. Ja, det lenge. Ja. I dagens bybilde så er det vel bare Bernt Lindseth som har holdt på lenger i restaurantbransjen sammenhengende. Det er nok hvis man ser borte fra Kjøbmannsgården da. Jo, selvfølgelig. For de jo, har jo en restaurant her, og han ene har jo vært der i mange, mange år. Mm. Nei, men det som er litt interessant er at det er mange av de som jeg jobber sammen med når jeg har begynt det, som fremdeles er i byen. Mm. Jan Borger har vært på, Borgis har vært på redaktør i snart 25 år. Jeg tror han startet i 1999. Ja. Så det er 24 år nå. Ja, snart 25 år. Ja. Snart gullklokke i restaurantbransjen, det er spesielt. Og det, for det er litt slitasje å være, ja, altså sånn rent fysisk. Ja, det er det. Det merker det. At det er ikke så lett lenger. Står du like mange timer på kjøkkenet, eller er det mer administrasjon? Nå har vi fått inn flotte folk, ja, vi har fått en kjempefin kjøkkensjef, så det reduserer seg jo litt. Men det er jo andre ting som må gjøres. Mm. Det er jo noen regning som skal betales, og noen lønn som skal utbetales, og noen markedsføring og litt sånn. Så det er litt for mye jobb på PC-en. Mm. Men det er jo å stå på kjøkkenet som er det desidert gøyeste. Men det er klart det er en sommer på kjøkkenet på Marne, eller på redaktør, eller på Smøy, det kjennes på kroppen. Ja, det er ikke så, altså nå har du jo fått en haug med barn, ja. Du har kone, så tidligere så var det jo sånn at man satt jo en strek over hele sommeren, ja. Det var ikke noe annet som foregikk i restaurantbransjen. Nei. Hvordan er det på hjemmebane? Er det full forståelse? Det er en enormt stor forståelse, det må jeg si. Men den forståelsen er vel med litt sånn, jeg håper om at det kanskje blir bedre til neste år. Altså sånn, det er jo mitt prat om det, jeg ser jo det selv. Jeg sa jo det før sendingen at siste gang jeg hadde sommerferie, det var det året jeg var ferdig i militæret. Ja. Og det begynner å bli en år siden. Og hva er det lengste sammenhengende fridagen du har hatt siden du startet med Marana Café? Det var i fjor, da hadde vi 4 dager i Danmark, første uka i august. Det er den lengste sammenhengende ferien jeg har hatt på juni, juli, august. Ja. Siden 2000. Og det setter jo litt i perspektiv, for jeg vil jo tippe mange som ser på og tenker at jo, men sommeren i Mandal, det er jo gullgru for restaurantbransjen. Ja. Men det koster jo. Ja, det gjør det. Og det er ikke for alle. Og det er for en periode for folk. Altså, NHO gikk vel ut og sa det at pensjonsalderen for restaurantkokk er ca. 30. Mm. Altså ikke det at de slutter å jobbe, men at de da begynner de å tenke på andre jobber. Ja. Så det går over til. Du er på overtid, men du er fremdeles på Marana Café. Ja. Enda. Så det er jo trivelig med det. Det er jo et hektisk jobb, men det gir mye jobb. Hvis ikke så hadde jeg jo sluttet for lenge siden. Hvis ikke jeg trivdes. Og hvis ikke du får lov til å jobbe sammen med mange flotte folk, så får man jo jobbe med mange unge mennesker.
ser på hvor mye siden vi startet i 2010, hvor mange unge mennesker vi har hatt i arbeid, så det ganske mange. Hvor mange som har hatt den første jobben sin på Mana Café. Mm. Det, og det gir meg litt stolthet og motivasjon til å fortsette. Ja. Og hvor viktig er det å balansere det med å ha en sånn hektisk arbeidshverdag med private, hyggelige ting? Jeg vet du er glad i hummerfiske for eksempel. Ja, det er veldig viktig. Er det noe man ser veldig frem til? Også kunne, og idrettsparken har det jo blitt mer og mer, du har barn som spiller fotball. Ja, og det er jo sånn, det, for det, når vi snakker om sommerferie og ikke har hatt det, så har jeg jo heller ikke hatt noen hobbyer. Nei. Så jeg ser jo mange som, har, om det er frimerkesamling, eller om det er spiller fotball, eller det har heller aldri blitt prioritert. Men nå har jeg jo barn, og så for meg har det vært viktig å prøve å få de engasjert i ting som jeg liker, eller finne ting som vi kan gjøre sammen. Og det er alt fra hummerfiske spesielt da, til å gjøre idrettsaktiviteter med, eller andre aktiviteter med ungene. Og til og med vært speiderleder, fordi at sønnen min ville være speider. Så det er noe med å altså, prøve å finne den balansen, at når man har, er så mye på jobb på kveldstid og i helgen og ferien, så må man prøve å finne andre arenaer hvor man kan være sammen med ungene sine. Og det ser man jo at det tærer litt, det. Mm. Det er liksom, når du, særlig på sommeren, så er det en ting når Simonette sier, altså kona mi sier at vi skulle vært mer hjemme, men når ungene begynner å si, skal du på jobb i dag også? Så det stikker dypere det. Og det er jo en også sunn fokusendring. Jeg husker jo fra en del år tilbake når vi det var nærmest naboer, og begge to jobber i restaurantbransjen, og jeg kunne banke i veggen, så var det et tegn på at nå er det møte i komiteen, så var det en røyk, og så gjerne et lite glass whisky, og så går det noen minutter, og så ble vi skjønt enige om at vi måtte stikke ned en tur på puben, som lå 25 meter unna, for å ta kvelden videre der. Ja. Og det er klart, man kan jo ikke ha det sånn for evig alltid. Man kan ikke det, men det var jo en veldig hyggelig periode av livet, hvor man på en måte bare banker i veggen, som du sier. Så lave noen gode vennskap som blir varig av sånt, når man er så tett på hverandre. Men det er som du sier, man får jo andre prioriteringer når man får familie. Hummerfisker, vi må snakke litt om det. Ja. Nå begynner det å nærme seg. Det er jo en god måned til, så er hummerfisker i gang. Hvor utenkelig er det å ikke drive med hummerfisker? For det er jo ikke noe. Liger ikke å snakke i absolutte, men det er veldig utenkelig. Mm. Nå hadde jo vært med min bror ute for å fiske agn i går, for oss. Vi fisker alltid agn på bursdagen min. Ja, og da gratulerer med det. Ja, takk for det, fikk jeg snikt inn der. Og da var det, det kokte i fjorden med makrell. Ja, for det er makrell det går i. Vi bruker makrell. Jeg så jo han jeg husker ikke navnet på han selvfølgelig, men han fikk 91 makrell i går. Han var ute sammen med sin svigerfar, og så plukket han, skulle være ute en times tid for å plukke litt makrell. Ja. Ja, så det kokte på Mannefjorden. Vi fikk 245. 245? Ja, for en time. Og det er agnes, for dette, det er jo mange sånne hemmeligheter der med agn. Og noen bruker blikkbokser, og noen bruker makrell i tomater, men dere går for ordentlig makrell. Ja, og vi er min bror. Vi kan gjerne fortelle hvordan vi laver agn. Vi laver det sureste og jækligste agnet i byen. Så det er så vidt det er salt. Det skal være så fælt at det lukter helt inn i hekkfjells. Og vi bruker makrell. Og det, grunnen til at vi begynte med makrell er jo at det er egentlig det letteste på taget. Det er mange som må nå i sitt gamle, de bruker krasen sei. Altså de fisker små sei og spinger opp og kjøper buer sånn at det blir liksom nesten litt tørka i stedet, mumifisert. Så det er mye, og der er jo de som bruker kattemat, og det er de som bruker pellets, som man får kjøpt på sånne bokser. Men for oss er det er jo ikke en jobb å skaffe an. Det er jo hygge. Ja. Sånn, to øl i båten og en kaffe. Det er en del av den oasen. Ja, det er en del av det. Altså er det jo noe med, vi hadde just en diskusjon med kona til min bror, for hun drev og ringte oss når vi var der ute. Ja, det er ikke lov. Jeg sier, det er jo, jo det er jo lov, men det er forferdelig irriterende. Ja. Når du står i stimen. Og du har liksom, båden er full, og det spreller overalt, og du har blod over opp til armene, og så ringer telefonen. Det skal være nok så viktig det budskapet derfor. Ja, og det var jo egentlig, bare for å ringe og gratulere meg med dagen. Og jeg har ringt etter det. Ja, ikke sant? Så det var, man kan jo ikke bli sur for det. Nei. Ikke sant, noen av nevøene mine ringte oss og sang bursdagssangen når vi var der. Ja, ja. Men det var akkurat når den ringte, så tenkte jeg, hva er det for noe? Så tenkte jeg jo at det var at min bror ikke ga ta telefonen. Så jeg ringte til meg i stedet for, men det var bare hyggelig. Men er det viktig å få hummer? Ja, viktigere og viktigere. Men det er viktig å få nok hummer til at vi kan spise hummer på lille julaften. Har det skjedd at ikke dere har fått så mye hummer? Ja. Ja.
de første årene vi begynte å fiske. Hva det, gjør det på lille julaften da? Det var så tidlig i vår hummerfiskekarriere at vi på en måte, det var ikke noe da. Nei. Det var ikke den tradisjonen. Men det er hummer på lille julaften, det er det viktigste. Og så vil vi gjerne ha nok til at vi kan dele ut til litt familie, og så er det, vi har fått nok så stopp med. Det er ikke sånn at vi fisker hummer til... Jeg fisker ikke til første nyttårsdag. Vi fisker første desember. Vi fisker gjerne til den første uka. Hvis vi har fått nok da, så tar vi opp tegner. Ja. Og hva er nok? Jeg har 10 tegner går ut fra, ja, som hobbyfiskere har. Jeg har 10, og min bror har 10. Ja, for det er lov. Det er lov. Vi må ha to båder og to personer. Ja, for det er to båder. Ja, det må man ha. Og så må man registrere seg og få... Men mister ikke litt av hygge, skal dere kjøre hver deres båd, Heivind? Nei, vi kjører sammen da. Altså, vi kjører jo først ut mina, og så, ja, sånn, ja. Og så kjører vi... Ja, det, og det er noe med sikkerhet, da. Ja. Ikke sant? Det, jo, det kan jo være litt... Men vi skal helst være to. Ja, vi skal helst være to. Så det, da, nei, da er det sånn 20 hummer. Ja. Det er nok for oss. Men går dere ut i all slags vær, eller er det sånn at ja, vi jo, har dere respekt? Ja, vi har mer og mer respekt. Jo flere barn vi får, jo mer respekt får jeg for. Mm. Altså før, når jeg, min bror fisker, før vi hadde unge, så var det jo litt mer sånn, ja, ikke om vi tok sjanse, men vi var ikke, det var det greit. Ikke like engstelige? Nei, ikke like engstelige, men nå er det noe helt. Sånn har vi heldigvis, kanskje, får vi med oss noen unger nå, og da er det jo finværsfiske. Mm. Vi tar ikke de ut nå, det skal helst ikke regne heller. Det skal være sånn at de får en koselig opplevelse om å fiske. Ja. Men heimevernet min prater litt om det, for det vet jeg betyr nok så mye for deg. Ja, det, hvis man snakker om hobby da, som jeg ikke har, så er det kanskje det som er hobbyen min. Ja. Og det, ja, det har vært veldig viktig. Det er mange som synes det er litt rart, for det er jo ikke noe som folk nødvendigvis synes det er... altså, vi kalte jo det UG i år, da. Ja. Men det har gitt meg mye, og det er og veldig mange gode venner som er i det miljøet. Og så synes jeg det er en viktig jobb. Hvordan har du kommet inn i det? Var det bare sånn etter militæret? Så ble... så, noen år etterpå så får du et brev i posten. Ja. Du ble overført til heimevernet. Mm. Og så, for, i den tiden jeg ble overført, så var det jo nok av soldater, så var det jo litt sånn, ikke tilfeldig, men man plukket vel ut de som, ikke de beste nødvendigvis, men de som ikke hadde gjort noe galt, hvis du skjønner det. Ja. De som, så kom litt navn opp, og så var det jo da, kommer inn der som menig soldat, og så sier de, hvis man vil videre, så kan man gå på kurs, og så... tok jeg det første kurset, så var det egentlig veldig interessant. Så tenkte jeg at hvis jeg skal først gjøre dette, for du må jo, det er jo ikke sånn at du kan si at det passer dårlig, det er jo ikke sånn speideren, så kunne jeg gjerne heller gå i kurs og komme opp og få litt mer kontroll over min egen hverdag. Mm. Så det har passet meg veldig greit. Så nå har jeg jo vært NK i Lindesnes, eller før var det jo i Mandalen, i snart 15 år. Så det... Skal du helt til topps? Nei, jeg skal ikke lenger enn dette. Nei. Men hva er forskjellen på heimevern og sivilforsvaret? For jeg ble jo kalt inn til sivilforsvaret etter å ha vært på et noe som mislykket opphold i militæret. Det, altså det hovedforskjellen er jo det at heimevern er militæravdeling og sivilforsvaret ikke. Altså dere har våpen? Vi har våpen, ja. Eller heimevern har våpen, ja. Og det er jo en militæravdeling. Ja. Og sivilforsvaret er jo en tvungen, altså det er jo plikt å være tjenestegjør i sivilforsvaret, men det er jo utrolig nøye på at det ikke skal være noe våpen involvert. For det har noe med å si de sin rolle i en eventuell krise og krig. Mm. Da skal de være ikke stridende. Mm. Og derfor er det utrolig viktig for de ikke har vært våpen. Og jeg fikk jo smertelig erfare at det var en plikt, for jeg ble jo kalt inn i sivilforsvaret 13. august 2012. Ja, du tok litt lett på det kanskje? For å si det sånn, det var samme dagen som jeg valgte å overta sjøboden. Ja. Så jeg hadde ikke tid til å gå inn i sivilforsvaret. Det var 3 ukers kur som på Lillehammer. Ja. Så jeg fikk ikke lov til å ikke gå der, så jeg bare valgte å ikke gå der. Mm. Og et par uker etterpå så ble jeg kalt inn til et avhør på Mandal politikammer, ja. Hvor det kom en militærpoliti fra Kjevik, ja, en jente på 19-20 år, ja. Som avhørte meg. Så jeg sa, jeg legger alle kortene på bordet med en gang. Ja. Jeg er skyldig i alt det du sier. Så sto det i avisen da etterpå, Mandalsmann dømt i krigsretten. Mm. Det er ganske voldsomt. Ja. Og da fikk du bot, eller? Jeg fikk bot. Men jeg fikk 1000 kroner i strafferabatt for jeg hadde tilstått. Sånn tilståelsesdom. Ja. Ja. Så jeg fikk 5000 kroner i bot. Men du måtte ikke inn og sitte, eller ble du på en måte kastet ut? Eller? Jeg ble kastet ut, jeg har aldri blitt kalt inn igjen etterpå det. Men det hadde kanskje nok folk da. Ja, og det var nok... Men det er en meningsfull tjeneste, og det er sivilforsvaret som er på Vestdag, det er veldig mye bra folk. Mm. Så det har... Vi skal ikke... Ja, jeg tror du hadde hatt godt av det. Det er garantert. Men nå skal jo ikke dette dreie seg med. Dette skal dreie seg om Jens Ole Damkos. Og vi begynner nærmere slutten. Men det er jo ikke slutten på livet, selv om du begynner å komme opp igjen, også anselig alder. Ja, takk. Var... Vi har jo snakket om at det er mye slitage i restaurantbransjen. Mm. Hvor er Jens Ole om 10 år? Jeg vet ikke. Nei? Jeg har lovt kona at jeg skal ha på et eller annet tidspunkt, før ungene blir store, begynne å ha sommerferie. Ja.
De skal på dagen og køppe etter hvert. Ja, de skal gjøre sånne ting. Da kan man ikke stå og svette på kjøkkenet på. Nei, de skal ha 8 uker sommerferie på sommeren, og kona mi har jo ikke mer enn 4. Nei. Så de skal jo, følges opp, de her. Vi har heldigvis unge, relativt unge besteforeldre som bidrar mye, men det er jo fokuset fra realisere seg selv og gjøre sine egne ting til å være med ungene, det flytter seg. Sånn er det jo bare. Det har du sikkert opplevd selv også. At det er liksom, det er om det er å drive kjøpeboden eller å drive barn og kafé, det er ikke det viktigste livet lenger. Det er noen andre, noen ting som er mye viktigere. Så det er om 10 år til, så håper jeg at jeg har brukt mye mer tid på ungene enn jeg har gjort de siste 10 årene. En følelsesmessig og rørende avslutning på denne helgepraten, det blir jo ikke mer poetisk enn det. Tusen takk, Jens Olav Damkos, for at du stakk innom helgepraten. Bare så hyggelig. Veldig hyggelig å være. Og tusen takk til alle dere som sitter og følger med, og lytter og ser på.